har lyst til å lage meg en bøtte av vatten. Episode 2. Episode 2, og jeg må egentlig på do. Det var gøy. Vi må alle på do iblant. Ja, ja. Sånn er det bare. Ikke på do først, Arla. Det er en del av den menneskelige natur. Jeg gikk ikke på do før vi startet, det merker jeg nå, men da. Altså, jeg har nettopp drukket en flaske med brysen. Åh, for en hule! Yes! Jeg legger gull på å smelte deg. Jeg begynner å lage armor-deler til folk. Jeg lager hjelm til alle, jeg ser ut. Ja, jeg har hjelm. Du har hjelm? Ok, da lager jeg ikke hjelm til deg, men da lager jeg hjelm til meg og Mathias. Ok. Sånn. Og så har jeg boots, jeg mangler bare, ja. Og så da lager jeg boots til meg og Mathias, og da sånn som vi har alle sammen det. Ja. Ok, det var ikke en hule, det var bare noen mini-dritt. Så der. Da slipper jeg og Mathias å dø, liksom. Fordi jeg tror... Er det ikke noe sånn greie at det er mer drømmet med lava? Det vet jeg. Vil alle si det? Ja, folk sier det, men de er dumme. Ja. Altså, nei, det er mange folk som Jeg tror jeg lager en liten farming. I see fire burning the trees. Trees. Yes, I see fire. Mathias, bare vet å grave ut med en gærning her nå. Hva driver du med? Jeg prøver å lage en bete for ham. Ja, ok. Er det du prøver? Du lager sånn kjempesvitt tre for meg. Da skjønner jeg, wiii! Ok, men da må jeg opplante vatten. Er det her veien opp, eller er det Mathias sin hule? Nei, det er Thomas sin hule. Veien opp, da har jeg blokker med to sånn kobbelt sånn og... Yes, jeg ser det. Skulle ønske vi kunne se om det var natt? Tilfører jeg kjenne om det. Come on! Jeg finner absolutt ingenting lenger enn jeg strykker med det. Det er så idiotisk som en gang. Før i tiden så fant jeg hele tiden ting. Nå bare tar jeg en YOLO, og så tar jeg en begynner å mine meg innover her, ja. Yes. Jeg tar og... Åh, fan, dirt! Redstone! Redstone! Det er så lenge siden jeg spilt Minecraft. Åh, fan, hul og lava. Oh my god. Okay. Minecraft er bra, men du blir lei av det når du spiller det hver dag. Ja, det blir jo... Jeg hadde en periode der jeg hadde hatt en periode der jeg hadde pause i sånn cirka 3 måneder, og så begynte jeg å spille igjen. Ja, du må gjøre det. Ja, du må. Shit, jeg fant lava med en gang, ja. Det tror jeg kanskje er dårlig eller bra tegn. Ok, jeg skal stikke opp nå og lage meg noe. Okay. Det er i hvert fall et tegn, fant jeg ut. Men på hva? Hvis jeg bare hadde vann. Shit, ja, ass, det var svært lava, hule. Det har gått. Jeg kjente tilbake, altså... Ok, jeg lager mitt egg. Kom tilbake til oss. Nå... Ta med kullet, for det trenger vi vel? Ja. Nå stikker jeg opp, mens vi lykker til. Det er så typisk at vi går tom for kull, og så dør vi, og... Nei. Ja, men kullet er så lett å finne. Men når vi først, når vi trenger det, så finner vi allerede. Kan man stikke opp? Nei. Kan man stikke opp? Hei. Ja. Send til vatten og litt andre ting. Bjørn er syndicate. Syndicate. Så pass. Vil du ha golden apple ditt, Ludvig? Hæ? Vil du ha golden apple ditt? Nope. Nei. Der er golden apple, ja. Det har vi. Det er kanskje lurt å ha, ja. Skal vi se, da kan vi ta sand da. Ja, da etter vi det. Fikk du opp for å hente vannet nå, Mathias? Ja, men jeg venter litt for i natt. Nam, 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 nam. Ja. Gulløpet smakte godt. Faen, vann i andre hula, hva tok jeg med vannet der? Vann trenger vi vel, ja, vi trenger det til farmen. Du er så fin lava. Da kan du bare ta vann og lave den, så da. Stemmer det jo. Det er kanskje lurt. Det blir lettere å gå, for å sitte og mine rundt. Ja, det kunne jeg faktisk ha gjort nå, når jeg fant den lava-biten. Kunne jeg bare tatt... Ja, kunne gjort det, ja. Sparer tid. Altså, nå skal jeg vente på at det skal bli... Nå bare grav meg rundt. ...dag så går jeg på DAS. Så der, da... Om jeg graver rundt, så kan jeg finne diamond også. Det er samme.
Ikke sant? Det er fordelen. Fan, vi har fint trevis. Tror jeg på, altså. Noen som har fått gulleple? Nei. Jeg har i hvert fall ikke fått fem, da. Lapis! Jeg fant det, ja. Beste itemen i spillet. Kan mine for XP, da? Hæ? Kan mine for å få XP? Hva du mine for å få XP? Coal, lapis, red sundra. Ja, diamonds også, faktisk. Ja, i hvert fall alt som dropper som ikke ore. Ja. Emeralds og da, ja. Tror jeg. Eller 11. Problemet blir å liksom få deg bookshelves. Jeg har level 15 minus 7, så da har jeg vel... Ja, jeg har det. Ingen pickaxe igjen. Bullcrap. Bullcrap. Du er så hard mot spillet. Mm. Ok, da... Det er bare bullcrap. Jeg har bare lyst på diamonds, det er eneste jeg har lyst på. Jeg har to diamond. Da var jeg tilbake. Er det noen som vil ha diamond side? Jeg trenger ikke. Eller skal vi spare det til... Så sverd hadde vært kjekt, men jeg vil egentlig ha enchantment table. Ja, det først, så vi kan... Ja. Oi! GG! Oh, what? Er ikke de på lag? What? De er på lag, ja. Er det deg? Friendly kill! Ja, da silverfish! Ja, det som skjedde for young. Ja, ok, vi var jo på lag, så det var jo silverfish. Silverfish. Ja, men de har funnet dungeon eller sånt, tror jeg. Ja, det er ikke så lurt å gå inn der, altså. For hvis du miner i dungeon her, så da, silverfish. Miner en silverfish. Hvor har vi 6 diamond, nei? Tror du Mathias fant sånn, eller ikke det? Har du funnet diamond? Ja. Ah. Skal jeg lage diamond pickaxe så vi kan skaffe en shaman table? Da er vi 3 på gult liv, da. Seriøs? Jeg lager diamond pickaxe, så miner obsidian. Nå kan jeg si meg at dette kommer til å gå fort. Jeg synes Simon og Nybof er med, han er liksom helt alene. Ja, ja. Jeg tror jeg fant en cave, ja. Yes, du gjorde jeg. Åh, oh, nei! Oh, ikke dø! Jeg ble sprengt. Nå tilbake til fanten. Jeg ble sprengt. Ja. Oh my god. Men jeg fant gull da, gutta, så det går bra. Ja, men det... Ja. Vi bruker opp gulleppler før vi tar start, da. Ja da, men nå har jeg, nok til et nytt eple, ja, ja. Nesten to. Ja, ja. Det er en spider her oppe som er etter meg, jeg skal ta... Jeg bare skvatt litt når jeg så han. Ok, det er en creeper til her, jeg tror jeg snurrer. Nei, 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 gå vekk, jeg vil ikke. Slem! Jeg fortsetter meg inn i... Ludde, Kristoffer vil spectate. Det får han ikke. Nei. Da kan jeg cheate. Da cheater han. Yes, det blir lysere. Kom igjen nå. Den gledestreperen bare, nei, han får ikke lov. Dere har mat, begge to? Ja, litt. Ja, 10 porkchops. Begynner å bli lite nå. Åh, hva faen gull. Men jeg kan bare steke mer. Gull. Mathias, er det natt opp nå? Nei, det begynner å bli dag nå. Har du giddet å prøve å få deg eple med en sop, eller? Mm. Det tror jeg vi faktisk trenger. Har du giddet å få deg eple? Jo, jeg skal... Siden vi har mye gull, men det er ikke noe eple. Nei, jeg skal opp og samle eple og i vatten og i ting og tag nå. Ja. Jeg kan gå opp og hente epler av også. Jeg bare hogger ned skogen, jeg. Ja, han miner hvertfall med... Jeg er desperat etter epler. Men jeg har en spider, så jeg har lyst til å vente litt. Jeg har lyst til å gjøre noen brennene først. Jep. Sund kosthold, gutta. Vi må ha epler. Åh, hva faen hule? Så, hvor mange de har dere? Epler med gullstøv. 3, 2, 4, 2, 3, 4. Jeg tror jeg fann dravin, da. Jeg har litt for mange gullepler og diamonds, vi.
liksom. De andre har ikke sjans. Ok, han er rett. Han kan ikke ta det av deg. Nå får vi noen strings. Jeg fant Dravin. Jeg fant Dravin. Men det er skummelt, for han kan hoppe ned kvirt flyplanen, eller? Yes, det er det som er det skumle. Jeg har ikke lyst til å hoppe. Oi, det er sant. Spiders blir jo vennlig om dagen. Ja, jeg slo ja. Det. Det er strings! Det er strings! Jeg vet det. Damn! Åh, det er to stykker. Ok, det er jævlig mye gull og iron og alt det, så... Ok. Ja, sånn er det bare å samle epler. Jeg skal hogge ned så mange trær jeg klarer. Ja, jeg skal bare finne vatten som er rett her borte. Nå er jeg Lumberjack Deluxe. I'm a Lumberjack. Ja, det går jo helt perfekt, jo. Kan bygge trehus og sånn. Ja, think table også, da. Og furnace også. Han har jo smelt iron her, så jeg får armor. Ja. Ser ikke ut som noe. Han har ikke kold med meg. Jo, her er kold. Jeg må se opp om det ikke... Trenger pumpkins eller noe? Og det gir dette creeper. Ikke skramme! Det var skelten eller tre, så jeg stakk derfra. Men vi trenger ikke pumpkins, så... Ikke dø! Jeg skal ikke dø over ett skjelett. Det er kanskje jeg som holder på å dø. Jeg burde kanskje sagt det til meg selv. Det er jo. Eller jeg mener jeg sa det til meg selv. Gidder ikke å snakke med dere, vet du. Nei, nei. Yay, et eple! Yay, nå mangler vi bare... YOLO, jeg spiser bare eple. Gullet er så mye... Det er så mye kalorier i gull, så... Sunn kosthold. Spiste eple? Nei, jeg ga det til læreren min. Smiske for bedre karakterer. Ok. Jeg har en i klassen min som driver å smiske hver eneste time. Æsj, smisking! Juks, ass. Ja, det er juks. Smisk er juks. Ja. Hei, et eple til! Det kan vi gi til læreren. Du kan få en falsk karakter. Du får en eplekarakter, og så får du... Det er vannet der, jo! Oh my god, det er vannet der! Oh. Jeg har aldri hørt noen vært så glad for å finne vann. Det er lurt, da er blå buksen inn i deg. Jeg tror det var diamantbuksen. Jeg lurer folka. Get bare... the gold! Altså, jeg føler at vi finner jævlig mye gull nå. Ja, vi har ganske mye gull. Ja. Ja, jeg i hvert fall, jeg tror vi har nok til to epler, ikke det? Hvis vi hadde noe fra før. Jo, jeg har ti smeltet gull, men så er det 12 blokker med gull. Da har vi... Ja, så jeg er 16. Da har vi... Da finner vi mer her. Yes, da tror jeg vi mangler bare epler. Det er det som er vanskelig å finne for oss nå. Å, enda mer gull! Altså, vi skal ikke vite om alle gull oppler vi får. Vi kan ikke ta på denne høyre sånn her. Nå tror jeg vi vinner. Nei. For... Ja, vi er så jævlig lang også. Jeg har funnet fire epler nå, så. Snart var det på at folk vil ha meg på et eget lag, helt alene. Jeg håper å få falling damage der, ass. Klarte akkurat å stoppe. Åh, jeg ser et eple. Vi kan gi bort et eple hver nærmere vår, så vi får bedre karakterer. Ja, jeg har to eple. Nei, tre. Ja, fire. Litt kulere enn deg, altså. Og fem. Nå må du ta ro ned. Jeg har epleslange erfaring. Så får ganske mye epler. Jeg har mest erfaring med appelsinslange. Appelsinslange? Ja. Du har drevet med det, ja. Jeg var i Kreta, og så fant vi en hage med appelsin. Seriøst? Appelsinslange har jeg aldri hørt om, altså. Og creeper. Det er første gang. Det var slime. Ja, gutta, da ga vi på appelsinslange, da. Ja. Jeg synes det er verst. Er det et eple? Ja, et eple! Bare ser et eple der oppe. Det verste å slåss mot Amobs er Spider.
For jeg hopper når jeg tar det i. Da er du dum, da. Nei, egentlig er det ikke lett. Og enda til. Skal jeg skjønne tilbake snart. Ok. Jeg tror vi har ganske mange epler nå. Altså, jeg har 6 epler nå, og jeg tror ikke vi får så mange, så mye gul. Nei, jeg har 7 epler. Ja, nettopp. Nei, men da kan vi egentlig gi oss. Jeg fyller iron armor. Jeg bare planter tilbake litt til deg. Jeg går og skaffer obsidian til enchantment table. Yes. Jeg mangler bare bukser, så er jeg full armor. Ja, jeg skal lage meg full iron, ja. Faen. Ok, jeg har veldig lyst til å smelte noen stein, og så tette igjen når vi skal ned nå, i tilfelle. Noen kommer, da. Ja. Så fjerne koblestone. Ja, vi kan. Så må vi fjerne koblestone. Det er veldig mye sånn her sappings og sånt. Ikke mistenkelig helt alt. Nei, synes ikke det. Nei. Du har lyst på action, du. Er det nugget gulleple vi skal ha? Nei, det... Det går sånn med nugget. Gull ingot. Nuggets? Hvilken versjon er det han har spilt? Det var sånn nå før. Han har ikke spilt Minecraft på flere år, liksom. Ikke. Han har ikke spilt siden beta. Det var jo Ingots før også. Har ikke spilt siden alfa. En gang så var det Nuggets. Det er sånn. Når jeg var liten så hadde ikke Ingots, da var det Nuggets. Nå mitt barnebarn. Når jeg var ung så hadde de Nuggets. Ser for meg alle alfa... Ok, nå begynner jeg å skaffe obsidian. Ser for meg alle som spilte alfa Minecraft, det bare... På min tid hadde vi ikke alltid et ukomplisert utbeinne. Ja. Nå er det jo alt for lett å spille. Hvorfor ikke healer det i hele tatt? Nei, det tror jeg ikke. Okay, de har vært å funne døren, de har vært å funne dungeon. Ja. Men det lønner seg ikke så mye. På grunn av silverfish og... Nei. Andre komplikasjoner. Og melon er jo ikke så bra mating. Nei, nei. Men altså, om du finner en plass med masse melon, så er det jo... 1 million gir 1 hunger bare 2 røy. Om jeg ikke ser riktig. Det tenker jeg ikke på. Nei, sant det. Pepple. Ja, det er jo en positiv ting med at en på teamet mitt, da. Ja, det er det eneste positive ting. Yes, et eple! Ok, du trenger eple, jeg går i drømmersjøen. Jeg lagde et gulleple nå, jeg. Ja. Og vet hva, folkens? Vet du hva? Jeg skal spise det. Ok, det er det du låter. Jeg har fullt liv inn, ja. Nam! Jeg føler meg så pro. Hvem er det så fullt liv? Ok. Lars, han tror jeg gjør det faktisk ganske bra. Ja... Hvem er Lars på lag med? Espen? Espen bare. Ah. Lars gjør det bra, Espen gjør det ikke bra. Espen er det. Skal vi lage ned til Portal? Eller skal vi drite? Ja faen, det hadde egentlig vært like kult. Ja, og så kan vi prøve å... Da kan vi skaffe potions. Ja. Nei, og weakness potion er dritbra mot i fight. Men da vil jeg helst ha... Da skader han ingenting. Eller pile. Ja. Eller pile og bue. Ja, vi mangler en string, så vi kan lage pile og bue. Ja. Jeg har dirt. Oh. Håper recordingen blir bra. Det er første gang jeg rekorder med OBS. Ja, du har byttet det. Aldri brukt over.
Nei, jeg har aldri brukt det. Ja. Jeg har alltid brukt fraps. Så OBS Voice, det har null frame-lag liksom på ispillet. Ah. Det er mindre, det krever mindre. Sånn, jeg synes fraps er beste. Ja, det synes jeg også, men altså, det lager ganske store filer. Ja, men... Dette er bare jobb. Ja, de må liksom fikse lyden på PC-en din. Men sånn, det er jo sånn streamprogram, det bruker det. Så da kan du bare endre lyden på forskjellige ting. Ja. Ja. Ah. Opefarm. Og så har du jo ferdig resolution, altså. Hvis jeg skal lage en Infinite Pro-Opture Source, er det noe som har dørt? Ja, jeg har dørt det. Ok. I fix it. Ok, her kommer... Det er faktisk, det kommer ikke engang. Du må ha litt style, selv om det er U og C. Så ja. Jeg måtte ha... Ja, sånn village style farm. Village style, ja. Det er faktisk det. Ja. Det tenkte jeg ikke på. Oh, Kevin er på TV. Oh, Kevin, are you dying? Nei, nå er det nok så andre som har fått gull apple i alle fall. Espen har vel også fått, han var vel på 7, var han ikke da? Jo, også. Nei. Det var ikke en til. Nei, det var... Jo, det var en til. Nei. Det var Bjørn var nede på 7. Det var ikke Espen. Ja, det var Kevin døbbe, så kommer det å klikke. Han klikker hver gang døbba. Han gjør det. Han klikker. Den forrige gang så var det sånn... Forrige gang så var det sånn helt... Sånn, ja... Helt sånn negativ når han døbba. Om at han aldri vinner eller noe sånt, liksom. Mm. Okay. Man bare sånn, nei, jeg skal aldri... Det var da jeg og Sermann skal måtte drepe den. Ja. Hva om alle har med seg en bøtt med vatten til alle tider, så vil det bli lettere i laven? Da må jeg ha iron. Ja. Nei, jeg la en bøtte i kisten. Ja, du har det. For jeg hadde jo to stykker. Men da, men jeg har et egg. Det kaster vi. Boom! Ingen kylling. Åh. Jeg har et egg i ui. Åh. Ok, den. Har du seeds? Ja, tre stykker. Ja, det holder det. Ja. Yay, farmen er ferdig. Da går vi og legger oss nå. Vent. Åh, vi har to bein. Vi kan bonde min. Så vi kan få litt fart på dette. Få litt fart på sakene. Ja. Ok, jeg kjenner tilbake det. Jeg føler det er gull som må smittes. Gull er vi glad for. At du kommer tilbake, nei. Ok. Ok. Oi, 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 jeg tuller, ikke slå meg. Nå begynte jeg å lure. Diamond-sverd gjør vondt. Ok. Vi tar det her som litt sånn important kiste, den lille inn i hjørnet her. Ok. Jeg flytter de litt mer important ringa over litt. Ja, det er flytt. Det var det samme gjelder Apple. Kanskje ikke bra, da. Sveit pappa. Oi. Lapis. Oh yes, kylling. Daven, da var det jo ganske kul. Ok, en champ-table. Faen, vi trenger bok for det. Hva da? Har vi sugar canes? Nei, det har vi ikke, men... Det har vi nok ikke. Vi har ikke. Det er bare å gå opp. Skal jeg gå opp og let? Jeg kan gå opp nå, for jeg tror... Legg hvertfall opp siden oppi inni deg. Ja. Mathias, du er så modig. Jeg vet det. Håper du dør. Nei, tusen takk. Se, vi har faktisk... Ok, jeg går opp og har... Det er hvert å gå opp. Det er ikke natt nå, nei. Det har jo vært dag i sted. Opps. Nei, nå er det pickaxe-man. Get stup. Get rekt. Der. Get rekt. Har du passert kraften til rett der? Ja. Han er jo lat, så jeg gir ikke mine. Ah, get rekt, Lars Monsen. Det er fortsatt natt. Åh, det er natt. Ja. Selvfølgelig er det natt. Ja. Det er aldri en natt uten at det er natt. Ja, jeg må inne mer da. Det er jo sant.
Jeg prøver å skaffe Diamond Armor. Det er neste. Altså, og en kjent. Målet vårt er full Diamond Armor. Full Diamond Armor med... Ja, da drar vi damene. Lett. Bling, bling, liksom. Hvorfor har vi ingen dame... Hvorfor har vi ingen jente i Kuna-Norge? Nei, det er pølsefest. Det er ingen sånn YouTube-bra. Det er fordi jeg aksepterer søknadene, da. Nei, ikke. Det er jo noob. Nei, ja, jeg tror ikke vi har fått noen... Jeg tror ikke vi har fått søknader for noen jenter, faktisk. Det har vi faktisk aldri. Ja, jeg skjønner egentlig ingen jenter-youtuber. Jeg vet. Jeg vet om noen jenter-youtuber, er det jo. Jeg vet om noen, men de lager ikke spillvideoer. Og jeg vet om et par som lager spillvideoer, men det er ganske sjeldent. Jeg kjenner det ikke. Det som lager gaming-videoer. Det er sånn jeg bare stalker, uten å snakke med dem. Ja. Det er sånn, de vet ikke hvem jeg er, men jeg vet veldig godt hvem de er. Ja. Det er så rart å tenke på at du driver med YouTube, og så sier du absolutt ingenting til vennene dine, og så finner jeg det ut allikevel. Ja. Altså, jeg får alle kommentarer, så liksom, alle den ser vi om igjen, er sånn folk som bare vet hvem det er, men jeg vet ikke hvem det er med. Ja. Det er fuck, altså, det er skummelt. Ja. Men gi meg noe drit nå. Jeg har ikke funnet ned dagen på lenge. Det er så mange XP for om du dreier den stor! Jeg drev og lagde trapper, jeg. Ok. Hva for design? Ops. Åh, takk Gud. Hvorfor lagde jeg så mange knapper? Ok. Kan ikke bli en dag snart? Det tror jeg faktisk ikke. Åh. Hva faen din ravina var i sted? Altså, bullcrap er deg. Serven er forbannet. Bullcrap. Galaxy Nolan er på 5, han der vi jo snart. Åh, Kevin er oppe, han. Kevin er... Hva er to klassen til den, da? Kevin er oppe, vet du. Han er flink i dag. Kan vi i Cube Norge lage super ultra hardcore der det alltid er natt? Super ultra hardcore? Altid natt. Det hadde vært jævlig kult. Åh, jeg fant mer gull. Nå har jeg ikke vært en pickaxe. Sykk. Coal! Åh, jeg har fått coal. Super ultra coal. Kan vi gjøre for å få designet bedre? Jo, vi kan gjøre sånn. Er det designer jeg, gutta? Ja. Skal vi lage en sånn svær hule, så lager vi en sånn... stor skog under bakken. Pimp my cave. Jeg er ikke så flink på det, da. Litt sånn blod, bare sånn... Vent da. Skal ha litt sånn blod på siden her, sånn. Bare sånn, da flykter folk oss. Det er egentlig bare redstone, men det er blod for oss. Eller for de. Det var det jeg skulle gjøre, jo. Sånn gjør vi det. Kevin er en bæsj. Ja, han digger bæsj. Lukter ikke han på bæsj. Det er best feng. Har du sett Spoodkiller-videoen, eller hva faen? Ja. Det er traileren. Beste filmen ever. Best movie ever. Hvorfor sier han jeg var på kino i går, så vi Annabelle. Oi. Det er den jævligste filmen jeg har sett. Ja. Åh, ny episode! Ja, da er vi ferdig med episode 2.
Ha det bra. Ha det. Bye. Hei. Ha det.